Hei, velkommen til nummer 1 Fitness Nyborg, som er det siste senteret vi har bygd her i Åsane. Fra før av så har vi hovedsenteret som ligger på Hestøveien i Åsane. Vi har Eidsvoll, som ligger i Eidsvoll. Nyborg er det siste prosjektet, og i dag skal vi ta dere med på en liten rundtur og vise dere alt det gode vi har å tilby. Følg med oss. Hvis vi går litt videre inn i senteret her, så er det ganske godt utstyrt allerede, og mer vil komme over tid. Og det som vi har prøvd på Nyborg, altså vi har prøvd å lage litt annerledes senter her, at ikke vi på en måte lager et identisk senter til det vi har fra før. Så vi har prøvd å lage et litt annerledes senter med et litt annen type tilbud, og det føler vi at vi har klart her. Foran meg her så har vi en løpepark. Her blir det kjørt løpetimer, det blir kjørt styrketimer, det blir kjørt en mix av løpstyrke. Og veldig masse kule type timer da, som er basert på nye trender og ting som skjer i treningsbransjen. Her vil jeg absolutt anbefale dere å prøve. Videre inn i senteret så har vi en ganske rikholdig kondisjonspark her med tredemølle. Vi har trappemaskiner høyt innerst langs veggen her. Vi har romaskin langs gulvet. Veldig mange apparat som er satt opp med god avstand og som er koronavennlig, sånn som de står i dag. Videre så har vi foran meg her så har vi et litt sånn performance-område, og det er litt av det området som den styrketreningen blir kjørt når vi har løpstyrketype timer. Og vi kan også trene selvfølgelig individuelt med alt av stenger, kettlebells, vektskiver, alt du trenger for å gjennomføre. Litt, kanskje en sånn alternativ trening der du kan sette opp dine egne treningsøkter på en veldig grei og effektiv måte. Videre så går vi inn i frivektsavdelingen, og her er det jo litt sånn som for alle de andre sentrene, sånn som vi har. Vi har manualer, vi har benker, vi har alt det du trenger for å gjennomføre en god styrketreningsøkt. Og hvis vi går bak langs veggen her, så har vi satt opp 6 knebøystativ, eller sånne half racks, så du kan gjennomføre forskjellige ting i. Treningen er litt sånn, altså du kan få en litt sånn personlig tilrettelagt i forhold til det vi ønsker på en måte å bli bedre på. Og vi har et hav av muligheter her. Videre så skal jeg ta dere bort til et ganske interessant område. Det er borte langs veggen her. Her har vi vel kanskje noe som ingen andre har per dags dato. Vi har grassmatte her, den er oransje, men den er på 30 meter. Det er den lengste. Og her har vi også slede, så vi kan dra, vi kan kjøre løp, vi kan kjøre spennstøvelser. Alt mulig så vi på en måte kan bryte det ned og kjøre mer sånn spesifikk trening. Vi har boksesekker foran oss her, vi har wallball targets der vi kan kaste ball på ulike måter. Så vi har et veldig unikt og veldig bra treningstilbud her, som vi mener vil supplere de to andre sentrene vi har i Åsane på en ganske unik måte. Her får vi altså en enorm bredde i treningstilbudet. Videre så har vi også, da, som egentlig er det første du møter når du kommer inn på senteret, vi har et type sånn relax, litt sånn sofa-relatert område. Her er det mulig å sitte seg ned med gode venner, slå av en god prat, enten før eller etter treningen. Det var en liten rundtur her på nummer 1 Fitness Nyborg. Ønsker du mer informasjon om senteret, om tilbud eller har ulike spørsmål, så finner du informasjon på vår hjemmeside. Du kan stille oss spørsmål på Facebook. Eller du kan ta kontakt i Åsane, som er vårt hovedsenter, og vi vil gi deg all den informasjonen du trenger. Hos oss kan du også få en gratis prøveuke, der du kan gå og teste senteret fritt 7 dager til ende. Velkommen til oss, så snakkes vi!